Skynd dem, gjør ende på deres baler. Fader vår, du som er i himlene, helliget vorde ditt navn, komme ditt rige, skje din vilje, som i himmelen, så på jord. Gi oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldene. Led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde. For ditt rike, for kraften og herligheten i evighet. Amen. Skarprettet hvitt brukte hele tre hugg for å få av Annes hode. Snarere avskåret enn avhugget. Nå var det Alet som skulle stå for tur.